Det som skjedde 7. oktober, det var forferdelig. Vi har snakket mye om det her, og alle som følger med har fått med seg det. Vi har fått en rapport fra Dag Øyvind Juliussen, for han er der sammen med Marius Wigart, Roa Sørensen og andre i Israel på en solidaritetsreise. Han har sendt oss denne rapporten fra områdene som ble angrepet. Se her. Nå har vi besøkt kibbutz Nir Oz, som ligger 1,6 kilometer fra Gaza. Det som slår en når vi besøker dette området, er denne brutaliteten, dette voldsomme hatet som dette folket ble rammet av den 7. oktober. Her er det 220 hus, og det var bare i 6 hus at Hamas-terroristene ikke kom inn. Står her i Tikoma, ikke langt fra grensen til Gaza. Dette er et av de 3 stedene hvor Israel har lagret alle bilene som ble angrepet, ramponert og brent den 7. oktober. Her til sammen 3500 biler som Israel har på disse stedene. Hver bil forteller sin historie. Noen ble maltraktert, noen ble voldtatt. Mange ble drept, og mange ble brent. Å være her nede på dette stedet, bare noen uker etter dette brutale angrepet, er på mange måter vanskelig å ta inn over seg. Den brutaliteten og det hat og ondskapen som Hamas angrep det jødiske folk og Israel med den 7. oktober. Hamas har alltid sagt at de skal utslette Israel. De har omtalt jøder som aper og griser, og så videre. Men at de var i stand til å gjennomføre et så brutalt angrep uten å bli stoppet av den israelske herren, det ryster oss alle sammen. En annen ting som er vanskelig å ta inn over seg, det er for det første brutaliteten, bestialiteten i angrepet. Det andre er å være norsk, å være vitne til hvordan norske medier, norske meningsdannere, norske påvirkere, politikere og så videre anklager Israel for folkemord. Israel gjør hva de kan for å beskytte sine egne sivile, og de gjør hva de kan for å unngå å ramme sivile i Gaza. Her nede har vi hørt øyenvitneskildringer om det som har fant sted. For eksempel at israelske soldater kastet seg over barna når rakettalarmen gikk for å beskytte barna. Så vet vi det, at i Gaza, der bruker Hamas-terroristene barna for å beskytte seg mulige angrep fra Israel. Det er en natt og det er en dag i den israelske kulturen som hegner om liv og beskytter liv, og Hamas sin kultstatus når det gjelder død og ødeleggelse og mangel på respekt av liv, både overfor jøder, men også for sin egen befolkning i Gaza. Og det at ikke det blir avslørt, at ikke det blir eksponert på en ordentlig, skikkelig måte i vår vestlige verden, ikke minst i norske medier, det er vanskelig å ta inn over seg. Israel anklages for folkemord, samtidig som det er de som utsettes for og blir rammet av et forsøk på folkemord fra Hamas. Bak disse grusomhetene så ligger jødehatet, antisemitismen, som har kostet en så høy pris for det jødiske folk gjennom alle år, og som selvfølgelig munnet ut i holocaust, og som nå igjen i våre dager viser sitt ansikt. Ikke bare i Arabia, men også i våre gater. Og vi får en anledning på lørdag til å markere solidaritet med det jødiske folk, utenfor Stortinget på lørdag klokken 10. Jeg håper du kommer der og er med på Eidsvolls plass, som det heter, foran Stortinget, og viser solidaritet med jødene i kampen mot antisemitisme. Bak dette arrangementet så står det nå en imponerende og historisk samling med kristne organisasjoner som vi aldri før har sett i dette spørsmålet. Og det lover godt, fordi at vi trenger å gjøre noe annet enn kirken gjorde når antisemitismen vokste på 30-tallet. Pinsebevegelsen er med, den evangelisk-lutherske kirkesamfunnet, altså DELK, er med, Frikirken, Misjonssambandet, Indremisjonsforbundet, Ungdom i oppdrag, Norske Israels Misjon, Misjonskirken Norge, Nordmisjon,
kvinner i nettverk, Jesuskvinner, Internasjonale kristne ambassade i Jerusalem, Ord og Israel, biskop Bent Eidsvik i den katolske kirke, biskop emeritus Ole Christian Kvarme og pastor og kommunikator Daniel Sebjørnsen. Det er de som står bak denne viktige, viktige markeringen. Det kan være at i dette kollegiet her så er det folk som har forskjellige tilnærminger til Israel og konflikten og de tingene der, men vi står sammen i kampen mot antisemitisme. Og derfor er dette så symboltungt og så viktig. Så jeg håper du er med oss på lørdag i Oslo klokken 10 utenfor Stortinget, og så gjør vi noe veldig, veldig viktig i kampen mot jødehatet.